Er det en katt? Er det et kryp? Nei, det er kattekryp. Hei, kattekryp her, og velkommen til denne videoen. I dag skal vi snakke om netthat. Selv er jeg YouTuber, og på grunn av dette her så har jeg et kommentarfelt, og der har jeg mottatt mye hat i mitt liv. Men jeg har også mange av dere som sier koselige ting. Tusen takk, tusen takk. Her om dagen så satt jeg og streamet, vi hadde kjempefett. Kristian var der, og den gjengen her dukket plutselig opp. Og de sa ting som det der til Kristian. Kristian visste da at, ei, det her liker ikke jeg, og så sa dette der til meg at kattekryp, jeg liker ikke det folk har kastet til meg nå, fordi jeg tåler ikke det akkurat nå. Så jeg måtte da personlig si at, ei, det dere driver med nå, det er ikke innenfor. Kristian liker det ikke, slutt med det. Men hatet fortsatte. Og fortsatte, og fortsatte, og jeg var sånn, jeg tenker alltid banning, det er sin siste løsning, så jeg prøver å si til Kristian at, prøv å ignorere det her, fordi da blir det som om de folka der, de snakker til en vegg, hvis du ikke svarer. Det er ikke noe gøy å snakke til en vegg, det er faktisk skikkelig kjedelig. For hvis man sender hat til noen på nettet, og det faktisk ikke er noen ting å hente, ikke snev av respons i det hele tatt, tenk deg at du sender et kjærlighetsbrev til en person. Ikke hat, men et kjærlighetsbrev, og personen ikke svarer. Da føler du deg tom etterpå. Og i tillegg til det så har du kommentarer som kanskje ikke er ment å være slemme, men er bare ment for å være tullete. Jeg har fått veldig mange av de, at veldig mange har sendt meg kommentarer som har vært kjempeslemme. Så svarer jeg at, ei, det her synes jeg ikke var greit. Og så får jeg at, ei, nei, det var bare tull etterpå. Jeg lever av å tulle. Jeg vet hva tull er for noe. Og det er dårlig tull. Og noen ganger så har man kommentarer som det her, som er litt sånn uskyldig hat, kanskje ikke er ment som noe mer enn at det bare, at vi bare kaster sånn, ah, så dum du er. Men, se for deg masse hatkommentarer her oppe, du har forskjellige hatkommentarer hele veien, og hver eneste hatkommentar har litt attack power. Den her har 1 attack power, den her har 3 attack power, den her har 2 attack power, og alle de her angriper samtidig. Da har du plutselig en attack power på 1 pluss 2, 3, 4, 5, 6. Da har man plutselig en attack power på 6. Så med andre ord, totalen av alle meldingene man får er det som sårer. Og jeg kan sammenligne mye av mobbinga på nettet med mobbinga på skolegården. Selv så hadde jeg en skikkelig dårlig dag en dag. Jeg hadde blitt mobba hele dagen og følte at ingen likte meg det hele tatt. Ting var... Jeg var helt, helt på bånd. Og var på vei hjem og tenkte at nå vil jeg bare at noen skal si et eller annet positivt for meg, for nå har det vært mobbing fra alle kanter hele dag. Det kommer en fyr bort til meg og jeg tenker at si et eller annet greit til meg, fordi akkurat nå så takler jeg faktisk ikke mer nedgang. Og det personen sier til meg er, hei, hvor er det du har kjøpt de klærene nå? Har du kjøpt de klærene på dynga? Sier han til meg, og så går han videre. Og... det han sa til meg der er kanskje ikke det verste noen kan si noen gang, men det var en ting som ødela meg veldig. En liten periode hvor jeg orket omtrent ikke mer, fordi det var såpass mye som hadde hopet seg opp i løpet av den dagen. Så selv om han kanskje ikke mente det så ille, så kan en sånn kommentar være alt som skal til for at du ødelegger noen. Jeg hadde tenkt å intervjue noen personer i VR-chat, men ingen av de personene jeg spurte tørte å møte opp. Enda personen kom til å være en avatar, personen kom til å ha manipulert stemmen, så folk ikke ville kjenne igjen stemmen, og sånne ting. Men personen var såpass redd for at folk allikevel ville kjenne igjen hvem denne personen her var. Det er ganske sykt å tenke på, at netthat faktisk kan få folk til å ikke tørre å si noen ting på nett, fordi de er redde for å få hat. Og visste du at 1 av 10 personer opplever hating, latterliggjøring, stygge kommentarer generelt på nett? Og visste du at 4 av 10 som opplever det, blir mer forsiktige med å si hva de faktisk mener på nett? Og det at det er så mange der ute som går rundt og ikke tør å ytre det de mener, det synes jeg er ganske trist. Fordi jeg tror alle hadde hatt sunt av at folk fra forskjellige miljøer, folk fra forskjellige kår, kan komme sammen, bare si hva de mener, og at man kanskje får en mer bærekraftig utvikling av miljøet ved at folk faktisk tør å si akkurat det de mener uten å dømme hverandre for det. Så det her er da mine råd hvis du opplever hat på nett. I hvert fall ikke svare med hat, fordi det å svare med hat og det å si stygge ting til hverandre, det bare blusser opp situasjonen og ting kommer til å bli verre. Jeg lover deg, da blir det bare verre.
Og hvis noen sender hat til deg på nett, prøv å ignorere det. Fordi da vil det bli som å sende en melding til noen som ikke svarer. Ikke lag unødvendig oppmerksomhet rundt det. Hvis du lager oppmerksomhet rundt det hatet du får, så kommer flere folk til å få med seg det hatet du får, og kanskje flere folk til og med vil kaste seg på. Om du får så mye hat på nett at det her går ordentlig inn på deg, prøv å prate med noen som ikke er på nett, om det er noen venner rundt deg, lærere, foreldre, bare noen du har god kontakt med og kan prate med det meste om. Om du ser noen få hat på nett, prøv å stå opp for personen som får hat. Personen som hater vet ingenting om deg heller, så det er bedre at du står opp og beskytter enn at du bare står der og ser på. Mye morsommere å være en nettbeskytter enn en nettmobber. Og det aller siste tipset, bare vær ut på nett og spre positiv energi. Bare skryt av folk, fordi folk trenger skryt. Og spre positiv energi, viktig. Å snakke om hatprat, det synes jeg er viktig. Og hvis du har lyst, så har jeg lagt ved en spørreundersøkelse fra Medietilsynet, hvor du kan svare på et spørreskjema. Du kommer til å være helt anonym i det du svarer, så du kan svare akkurat hva du vil. Det er ingen som kommer til å hate deg for noen ting av det du svarer der. Bare svar akkurat det du vil, faktisk. Og etter at du har svart på spørreskjema, legg inn en tommel opp i kommentarfeltet som et bevis på at du har gjort det, for å vise meg at, ei, jeg gjorde det kalt kryp, og så skal jeg like meldingen din med et hjerte. Det skal jeg gjøre, jeg lover. Så husk å kommentere, hva synes du er viktig på nett? Hvordan synes du folk skal oppføre seg? Hva vil du at skal bli bedre på nett? Kommenter det i kommentarfeltet. Og tusen takk til alle dere som så på denne videoen her. Tusen takk til deg, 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 og selvfølgelig deg, dere som skrev, og du som skrev den koselige kommentaren der, det var veldig, veldig koselig av deg. Og abonner på kanalen hvis du vil se mer morsomme ting på kanalen, og like videoen, det hadde betytt mye det også. Takk for at dere så på. Kattekryp ut. Vær snille mot hverandre.